her utfyller vel hverandre. Ja, godt folk. Det er jo et flott bilde det, for folk som ikke har PowerPoint. Takk for invitasjonen. Det er jo sånn at jeg er professor i juss, og det vi driver med der er å forsøke å få jusstudenter ut av studiet og ut av universitetet, og ikke innsatte ut av fengselet. Men det fører jo til at jeg var veldig sånn betenkt på om jeg egentlig hadde noe her å gjøre. Men på den annen side da, så lærer man jo mye av å være utenfor universitetet også. I motsetning til Randi Rosenqvist, som stadig finner seg et nytt vesen å jobbe med, så har jeg fortsatt å jobbe, men nå uten lønn, for jeg fylte 70 i sommer. Og det gjør jo at min relasjon til dette, fordi at man da er blitt så gammel, er jo at jeg har deltatt i sånn fengsels- og straffediskusjoner gjennom årrekker. Jeg var ikke gamle karen, 27-28 2 pizzaer, kun 1 mektost, og nå skal Truls Lise sitte. Da var jeg medisinstudent og satt i styret i Kron, sånn at dette har jo vært 45 år med disse sakene. Det gjør jo at man blir betenkt når man leser. Det skjønte jeg også Randi Rosenqvist var. For det første straffeloven når det gjelder forvaring. Forvaringsforskriften, som også Randi Rosenqvist var innom, det gir jo veldig lite til innholdet. Det er som ofte jussregler er mest preget av kontroll for man må ha hjemmel for å begrense folks frihet. Man trenger ikke de samme hjemlene for å gi frihet, men en del av disse reglene er jo begrensende på hvilken frihet som egentlig ligger både lokalt og regionalt, og man passer på. Vanligvis så er jo sånn maktfordeling mellom organer velegnet for at folk skal kontrollere hverandre, men når det gjelder systemet her, så kan det virke som man har fordelt makta for at lite skal skje, da, ved at man må ha liksom samstemmighet fra alle, og da er jo det forrige bildet, det som var før dette om samarbeid, utrolig viktig. Når det dreier seg om dette med trygg og forutsigbar løslatelse og denne utskrivningsgarantien, så er det ganske spennende, for i dag morges, så sent som det, så var jeg på kriminalomsorgen og så på stortingsmelding 37, og på nettsiden der, det aller første som står der, når det gjelder stortingsmelding 37, det er utskrivningsgarantien, som da sendes ut. Jeg noterte meg på datoen som denne er lagt ut, og det er i 2012, så det er i hvert fall det som kriminalomsorgen selv presenterer utad, og så kommer jeg litt med metalllenkesoning med videre. Det er også sånn at skal man oppsummere et møte som dette, for det første så er det jo spennende at det er så blandet klientell som er her. Det er folk fra myndighetene, det er folk som jobber med folk som jobber med livene sine, og det er folk som i all hovedsak jobber med livene sine. Og jeg tror at uten en sånn blanding av folk som enten frivillig eller avlønnet jobber med folk som jobber med livene sine, så blir det vanskelig for folk. Jeg synes Mikkels forklaring på hvorfor det ofte går galt var utrolig gripende. At det er mye som skal til før ting retter seg hvis man først har kommet noe skjevt ut. Dette med bolig er jo en ganske vanskelig sak. Jeg ser at Husbanken har bedt Fafo utrede dette med boliger i overgang fra fengselinstitusjon for innsatte, for barnevernsungdom og for rusmiddelbrukere. Og det er jo særlig to ting som de peker på da, som er et problem i denne sammenhengen.
Det ene at boligbehovet, sier da Fafo, innmeldes for sent. Men det andre som jo viktig når det gjelder dette med forvaringsdømte, så det at det et problem med usikkerheten omkring løslatelsestidspunktet. Dette har vi vært inne på tidligere. Det klart det et stort og vanskelig problem som ligger i selve regelverket, i det at man har fått en straffeform hvor hensyn til samfunnsvernet skal telle mer enn hensynet til den enkelte innsatte. Jeg synes dette har vært et veldig viktig og spennende seminar. Jeg synes det har avdekket ikke minst da dette med folk som kjenner problemer på kroppen, bokstavelig talt. Særlig for det var vakre bilder av pene kropper her. At det ikke lett å snu ting som holder på å gå skjevt. Og sånn sett så jo dette med forebygging, sørge for at folk ikke dropper for mye ut av skolen og sånt noe, et veldig viktig arbeid å se i relasjon til det tunge arbeidet, det å få folk tilbake som det har gått dårlig med. At innsatsen for at så få som mulig skal havne med langvarige forvaringsdommer, jo kanskje det aller viktigste vi kan drive med, men det betyr ikke at det ikke kjempeviktig det arbeidet som gjøres i Retretten og andre frivillige organisasjoner. Det viser seg jo det at det må jo dette samarbeidet til mellom den straffedømte og skal vi si, de alminnelige myndighetene og ikke minst folk som på frivillig basis stiller opp og støtter folk som lever i utenforskapet og har store problemer med å komme inn. Jeg har ikke lyst på å si noe mer enn dette, enn at jeg takker for å ha hørt på veldig gode